Og Jesu navne. Dagsens vers nummer 26. Jesaja 14:12 et kjent vers i King James-biblene. Tog her stendur navnet Lucifer ui, ikkje morgonstjøtna, og det ta ratta. Og det bare King James med det. Jesaja 14:12 i ensku King James. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Fær ut av gøtena hver som helst i Amerika, Australia, Kina, eller hver som helst, og spyr folk, hver Lucifer? Hver det? Lucifer. Det ikke et annet navn for Satan? Jo, det det. Det vita ødel. Og at det her Lucifer, navnet, stod i Sumun Bibelen oppgjøkken alle tøyer. Det stod i Vulgate-Biblene av ødelen. Henne kan man si han ikke ringt om, men hun hei til standande. Hun ikke morgenstjøtene standande her. Hun hei Lucifer. Og det rett. Og Dahl og Victor sier bare morgenstjøtene. Det ikke rett. Til at Jesus morgenstjøtene. Tverfer i åpenberingene og øynafer i 4 Peter. Så Jesus morgenstjøtene. Nei, det var en annen, det var ikke Jesus som fell, selv han ikke. Det var Lucifer. Jeg leser nå fra heimasynen som under handritene, særlig skriftstø, Jesaja 14:12. Lucifer ikkje morgenstjøtnan. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Først King James. Hver du fallen fra himne, O Lucifer, sonur morgensins? Hver du høgtur nyur til gjerrarinnar, som vøktist tjauernar? King James Bibelen sier altså Lucifer, son of the morning. Lucifer, son of the morning. Til og hebraiskon Hillel til Lucifer. Ben Shakar. Ben sonur, Shakar morgon. Hillel merker ljusbære. Hel at skoina. Fra det hebraiske året hel, tog rauten i her, kommer til griske året helios, som saulen. Det kjenner helenistaner. Det var en grisk sekt. Det har vi saudiskene gjøre. Helenistaner. Grunnleggende. El merker tann. Det merker tann skoinande. Etla tann som hever ljus, etla ber ljus, etla flyter ljus til ljus ferast. Så at det kan merke ljus bere, og det Lucifer alla tøyne. Så tar det var tøyt. Hel el, som hva det her? Det er ikke morgenstøtene, det hel til skoina. El merker tann skoinande, tann som skoiner, tann som ber ljus. Tar det kallet det Lucifer. Lucy merker ljus, og fer merker affære eller flyta. Herfra kommer året transfer. Trans merker i og fer merker affære eller flyta. Transfer. Lucy, fer, flyta, ljus. Han som ber ljus. Ljusbære, eller bare Lucifer. Jeg vil ikke tømme å skrive ljusbære. Du tar ljøva for fitt. Du kjenner langt Lucifer, til langt til være til i 2000 år. Du kan slås spørre om hva en føring, hva Lucifer? Det ikke Satan. Selv det unge du vet at det. Og det et navn til Satan. Så det det som i stand her, og tog stendet det i første King James, og ikke annet piss, og ikke annet fall. Ikke nøye.
Ben Shakar, Ben merker sonur, og Shakar merker morgon. Sonur morgonsins. Lucifer, sonur morgonsins. Hebraiska ordet for stjøtna, som kokab, finst ikkje og Jesu avsnitten og i nøkron hebraiskon handrite, og atlare gjerrar iver flatene, finst ikkje. Så til at skriva morgenstjøtna, hva får dere derfra? Til tradisjon, til torre egna oimyndan, til det som torre sjølver halda, det stendur ikkje oi Guds åre, det som stendur hel el, og det merker Lucifer. Mennesker tøyarar har vært vittløyder til å skriva morgenstjøtna, men hetta diktera av tradisjon, som Satan stendur attan fyre. Tøy som sagt, så finst året stjøtna alls ikkje og i nøkron hebraiskun handrite iver høvur. Hetta eit tøyeligt dømi at bibli tøying må, skal og øyur at gjeva gatur etter kvarjon åre som stendur skriva. Ja, kvarjon stavelse av kvarjon åre. Antje at uteleta, og antje at leggja trætt. Utan så til setet av skraskrift, fyrir grøyt av vise at givna åre ikkje finst i underliggjande teksten. Heson grunnleggjande reglon fylgjer King James Bibelen til fullnar. Føreska King James i utgangspunkten ein år fyrir år tøying av enska King James. What you see is what you get. Tradisjon og i sjølvandi omgang tøy at diktera nekka som helst. Nu har vi tøyt oss under ur bøkene New Age Bible Versions, hentan her underfulla bøkene her, etter Gail Ripplinger, og så jo 42 til 43. Skaffa der seg bøkene her. Hun 800 suger leng, hun verd å lese, og ta du lyser 20 suger av henne, så legg hun ikke fra der. Du leser atlar 800 og på 2 viker eller en måned, hvis du hever et hjerte i høver. Og så vil du omgang til det samme. Det enda bøkken her, hun sier der fakta, at han har fakta, at han har fakta. Tar sier seg av funnet under 8 feiler i bøkken her, og så skjøter han alle 9. Enda bøkken skriver av øyne personer, sikkert en hastverse til du brente på, og så har hun feiler snukter inn her, og så skal hun bare kalles en liknare, og at bøkken fordømast. Det eneste grunden for at jeg sier at du tar tål ikke til fakta som hun legger for deg i disse bøkene her. Det det eneste grunden. Jeg leser. En kanning av opprunalige hebraiska vil reka borstur øyne og kvarja kvarvisjøn at morgenstjøtna gautakelige eller gautakeligt at sette i stedet for i året Lucifer. Hebraiska sier Hillel ben Shakar, som nevliga tøyt, Lucifer sonur morgonsins. NIV og NASB, plus Jakob Dahl og Victor Danielsen, djeva øyna enska og føreska tøying, som til hebraiska sier Shakar kokab, Ben Shakar. Og ta sier da, ikkje! Etla morgonstjøtna sonur morgonsins. Etla sonur demalatingar. Son of the dawn, det demalating. Ta stendur året fyrir stjøtna, kokab, ångastani, og i teksten. Øysnu sast morgon, øynans øynafer, som King James Bibelen søgner, ikkje tverrferer som nutjar versjoner hevda. Morgonstjøtna, sånne morgonsins, sier du? Morgon. Morgon stender bare øyna fer. Til Lucifer, sånne morgonsins, ikkje morgonstjøtna, sånne morgonsins. Det stender ikkje her. Og i angon han ryte. Kokab tøyt som stjøtna, tilfter til dosiner,
tilftir, T-E-L-F-T-I-R, tilftir til tagen fra 12, tilftir av ferun av NIV-tujaron, morgon eller dimmalatting lykkaløys brukt flere 100 ferir. Utgave folk av nutjon versjonen vita at koker kokab morgonstjøtna. Vita at det brukt og jobb 38. Her stendur koker kokab. Og ta det tutt morgonstjøtna. Av hebraiskun, eller fra hebraiskun. God hei atla sia morgonstjøtna, og Jesaja 14:12, kunde han haft endur til det her. Året som han valgte, hel el, sast onga ærastan i Gamla testamentet, just som Lucifer sast onga ærastan. Og hel el merker tann, til den personer, tann skøynande, ljøsberinn i en til tann avvise. I en endingen av førskun kommer fra hin ljøsberre, hin lysande. Men det Lucifer, det har vært i 2000 år, og det kom inn i King James-bibelna. Og det retta. Og ikke bare inn i King James-bibelna og reformationsbibelna, men også inn i den første og spanske bibelna. Jeg har lyst det. Her stendur. Nei, det var Jehova omskylda. Det var navnet Jehova. Nå blander vi det. Omskylda med. Vi fortsetter. Hvor sier seg her morgenstjøtnan, til falske bibelna altså. Så gjør støtlingen av Lucifer ved morgenstjøtnan, røyser ikke fra hebraiske biblene, men fra klassiskere mytologi. Eine kjeldu av borskum vattnet. Ikke atle av god i at vi okra kjeldu av livande vattnet. Jeremia 16:13. Referansoversk innramma at utskiftingen bygd av klassiska mytologi planeten av Venus. F.L. Kloss, edition Oxford Dictionary of the Christian Church, New York, Oxford University Press, 1944. Det et sitat ut i bøkene. Søya 841. Bare av tog Satan hever sannført høytene høymen at tenke han vid Venus, morgenstjøtene. Venus vil kalla morgenstjøtene. Og i himmelen var stod. Ikke grunderlig for endurtøkene av hese mytene av kristne lærdom. Vi skal halda griska og kravhøytene filosofi og myter utanfor Guds skriva i år. Det som stendur skriva og i hebraisko biblene. Ben Chaim, masoretska teksten, først prenta over 1525, prenta over ære for 1530. Det den rette teksteren, det den rette masoretiska tradisjonen, ikke Ben Asher. Det var Ben Asher som Josef og Rudolf Kittel korrupterade fra 1800-tallet inn til Hitlerstyret og vågjere. Som i det øyder Biblia Hebraika Stuttgartensia, som underliggende for det Satans lorsnung til Jakob Dahl. Det ikke den rette Bibelen. Den rette Bibelen Ben Chaim, Gamla testamentet. Det den rette Bibelen. Og hebraisken altså. Men 17. Timotheus 4 sier at tøyen for fabler, myter, kommen. Til han tøy vil komme, tøy vil ikke uthalda høylnæma gudslæro, men etter som nekno listum skulle der helpa til sin sjåls fralærare, hevande skriande øyro. Og tør skulle venda borstur øyrensøynun fra sannløyganon, og skulle være venter et fablon, som av griskon mytos, fra hverjon enske året myth kjemur. Det skulle være venter bostur et myton. Det skulle være trykva myton, og i stedet for Guds
skriva året. Guds skriva året stendur skriva oi King James ensko. Guds skriva året stendur skriva oi føresko King James. Akkurat det samme som i ensko. Hvor morgonstjøtnan? Ultimativa godsbåtanen kommer fire, tog i morgonstjøtnan tekker plosset til Lucifer, og Jesaja 14. Jesus Kristus morgonstjøtnan, og eimerstor som slukur i oppenberingene 22:16, 2:28 og 17 Petur 8:16. Vi hesons ni fundiga skifte smøyer slangan ikkje bært snildisliga utur myndene, men lever opp til sitt navn som akæraren, oppenberingen 12:20, vi røyna gjera Jesus Krist til omskrivingar evne i Jesaja 14. Hvis det stendur hver du fallen fra himne, morgonstjøtnan, og Jesus Kristus morgonstjøtnan trutja fer i Nya Testamentet, så det satanist Guds bort og til hva det og i Bibelen kjent alle Viktor. NASB, New American Standard Bible, øker om sitt lotverk som ildgjerare ved å sette tilvisningene til 17 Peter 8:16 manje. Vi søgene av Jesaja 14:12, da setter han tilvisning til 17 Peter 8:16, og her det Jesus, så borter og djevel render dit, og så borter dit at til trekva som Bibelen og bruker henne, og selger henne ned i vitan. Det kan djevel render pakk. Fyrir jeg fast støypa torra hosgått at stikki viser til Jesus Krist heldur enn Lucifer. Til å være Lucifer som fell. Han jo et navn, til å være en angel. Han var skapt som angel. Ezekiel 28 skriver om døysene. Hvordan underfull han, hvordan skuinn han til han var. Han var til Guds trevno. Han var oppi ved Guds trevno, han løy til lovesången her. Og han innbygd der poiper, som var innbygd der i nøyan, så at han kunne synge og talja som poiper. Han instrumenter innbygd i seg. Han var lovsångsløyare. Og så var han stoltur, han ville tråka god av. Og til øysen til som stender her, og Jesaja 14:12, han ville ruse opp og sita av fjallet Norrsins og i Guds trevno. Han ville være god, og en triunger av ønkelen heldes og vinen, og god støttet der ut i himmelen. Så at Lucifer, ikke Lucifer langkur, han Lucifer Arna fett, du han finnes Satans navne. Satan merker opprørare. Og djevelen og akærare brøravara. Så vi sier Lucifer slag dust, gamle. Nu du avdugaver, øysen her i fargen. Øynast rett av Bibelen av føreskånd først King James. Jeg sa på Bibelen her, det Satan. Helvete så tar man Jesu navnet. Amen.